Hittil så har vi drevet med en del enheter for lengde og areal. For eksempel så kan jo det her være en lengde på 1 meter. I tillegg så har vi vært borte i areal. Så vi kan si at det her er et areal som har 1 meter i bredde og 1 meter i høyde. Og arealet her vil da være 1 kvadratmeter. Nettopp 1 meter gange 1 meter, det blir 1 meter oppi de andre. Og så kommer det som kalles volum, som er den plassen et legeme tar i 3 dimensjoner. Så hvis vi har... Kan jeg prøve å tegne en terning her. Sånn. Så kan det hende at det her er en terning. Det blir jo da en veldig enorm terning, fordi den her har 1 meter i bredde, 1 meter i høyde, og den har også en ny dimensjon, nettopp dybde, som også er 1 meter. Så da har den et volum på 1 meter gange 1 meter gange 1 meter, som er 1 kubikkmeter. Og så kan vi begynne å tenke på konvertering fra kubikkmeter til kubikkdesimeter. Vi vet jo at 1 meter er lik 10 desimeter. Det kan vi jo for eksempel dele opp her i desimeter, hvis vi har lyst. Jeg vet ikke om det har vært veldig nøyaktig, men skal vi se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det ble ikke helt nøyaktig, men det ble i hvert fall 10. Så har vi jo illustrert tidligere at vi kan dele opp det arealet her, fordi vi kan dele opp bredda i 10 desimeter, og vi kan dele opp høyda i 10 desimeter, ikke 10 meter, men 10 desimeter, og da får vi at arealet, som vi vet er 1 meter oppi det andre, også kan skrives som 10 desimeter gange 10 desimeter, som blir lik 10 gange 10, som er 100 desimeter gange desimeter, som blir desimeter oppi de andre. Så da har vi illustrert at vi kan dele opp den her i 100 desimeter i andre, altså 100 kvadratdesimeter, selv om 1 meter bare er 10 desimeter. Og noe tilsvarende gjelder også for volum, fordi vi har at 1 meter i andre blir 100 desimeter i andre. Så kan vi tenke på 1 meter gange 1 meter gange 1 meter som 10 desimeter gange 10 desimeter gange 10 desimeter. Så da blir 10 gange 10 gange 10, som er 1000. Desimeter gange desimeter gange desimeter, det er desimeter oppi de tredje. Så et volum på 1 kubikkmeter kan faktisk deles opp og skrives som 1000 kubikkdesimeter. Vi kan føye den inn i lista her. 1 kubikkmeter er faktisk lik 1000 kubikkdesimeter. Så, la oss nå si at vi har lyst til å oppgi, la oss si at vi har en slags akvarium. Vi har et akvarium her. Jeg beklager mine ikke veldig rette linjer. Jeg tror kanskje illustrasjonen er bra nok allikevel. Så, la oss si at den er 40 centimeter høy. Den er kanskje 2,5 meter bred. Og se, hva blir den siste da? Det blir da den dybda bortover her. Vi kan si at den er 1 meter. Så det vi har lyst til å finne ut nå i første omgang er volumet av det her akvariet oppgitt i... Vi kan starte med kubikkmeter. Så det første vi har lyst til å gjøre da er å gange sammen alle de her. Så vi har at volumet er 1 meter gange 40 centimeter gange 2,5 meter. Men det første vi må gjøre da, er å sørge for at alle de her lengdene er oppgitt i den samme enheten. Så her har vi jo centimeter. La oss da gjøre om den til meter, så har vi alle i meter. Så vi har 1 meter gange 40 centimeter, det er 0,4 meter, gange 2,5
meter. Så det her blir da 1 ganger 0,4, det er 0,4. 0,4 ganger 2,5, det er faktisk 1. Så vi får 1 kubikkmeter her. Og det var faktisk veldig dårlig planlagt, merke. Fordi jeg hadde lyst på et litt annet tall her. Så la oss da gjøre om det her. Jeg beklager det. Man gjør gjerne litt feil, så ikke 0,4, ikke 40 centimeter. La oss si at den heller er 60 centimeter. Så da har vi 60 centimeter her, som er det samme som 0,6 meter. Og 0,6 ganger 2,5, det blir 1,2 pluss 0,3, det blir 1,5. Så vi får 1,5 meter ganger meter ganger meter, som da blir kubikkmeter. Og ja, bare i tilfelle overgangen fra 60 centimeter til 0,60 meter ikke var helt... kanskje det gikk litt fort. Vi kan jo ta den for seg, så 60 centimeter er lik hvor mange meter? Vel, vi har 60, og så vet vi at centi, det er en hundredel. Det er en hundredel, og til slutt har vi meter. Så da har vi bare byttet ut c med en hundredel. Så da har vi 60 hundredeler av en meter, som da blir 6 tideler av en meter, som da er 0,6 meter. Så håper jeg det var forståelig. Så uansett så har vi kommet frem til at volumet av det akvariet her er 1,5 kubikkmeter. Og la oss nå si at vi har lyst til å oppgi det i kubikk desimeter, kubikk centimeter og kubikk millimeter. Så la oss starte den regningen, og det her skal vi nå gjøre veldig matematisk for seg. Så vi har et volum på 1,5 kubikkmeter. Og la oss starte med desimeter. Så da har vi 1,5 gange, og her kan vi da bytte ut meter med 10 desimeter. En meter er jo 10 desimeter. Og vi oppgir den i tredje. Så da får vi 1,5 gange 10 i tredje, som er 1000, gange desimeter i tredje. Så har vi 1,5 gange 1000, det blir jo 1500 kubikk desimeter. Og så kan vi prøve det samme, og gå rett fra kubikkmeter til kubikk centimeter. Så vi har 1,5, og vi har 1 meter, som vi kan dele opp i 100 centimeter. Så vi har 100 centimeter, og vi har opphøyd den i tredje. Så da får vi 1,5 gange 100 i tredje, gange centimeter i tredje. Så vi har 1,5 gange 100 i tredje. Skal vi se, 100 gange 100 er 10.000. 10.000 gange 100, det blir 1 million. Gange 1 million. Dette bør egentlig være en prikk og ikke et komma. Så har vi centimeter i tredje. Så dette kan vi da skrive som 1,5 million. Eller 1.500.000 kubikkcentimeter. Og så, bare for å sette ting på spissen, la oss nå oppgi 1,5 kubikkmeter i kubikkmillimeter. Så vi fortsetter med likhetstegn, fordi alt dette er jo faktisk akkurat det samme som 1,5 kubikkmeter. Vi har 1,5 gange og 1 meter. Det er jo det samme som 1000 millimeter. 1000 millimeter, og igjen opphøyd i tredje. Så da får vi 1,5 gange 1000 i tredje, gange millimeter i tredje. Så 1,5 gange, skal vi se, 1000 i andre er 1 million, gange 1000 igjen, det blir 1 milliard. Så vi får 1,5. Gange 1 milliard. Den skal ha 9 nuller. Og så har vi kubikkmillimeter til slutt. Så dette blir da 1,5 milliard
Eller 1 500 000 000 kubikkmillimeter. Så, som du ser, i stedet for at det her bare ble 1 500 000 millimeter, fordi 1 meter er 1000 millimeter, så gjør den eksponenten her at ting blir litt større allikevel. Det blir faktisk 1,5 milliard kubikkmillimeter. Det siste jeg vil nevne da i den videoen her, det er at vi har jo en annen målenhet for volum enkelte ganger, og det er jo en liter. Og 1 liter er faktisk definert som 1 kubikk desimeter. Så det vi vet hittil om kubikk desimeter er jo for eksempel at 1 kubikkmeter består av 1000 kubikk desimeter. Så det vil da si at 1 kubikkmeter er så mye som 1000 liter. Så tipset her da, hvis du blir bedt om å regne om mellom en eller annen meter i tredje, eller kubikkmeter, eller kubikkdesimeter, eller kubikkcentimeter, og en eller annen literverdi, så kan det være greit å bare gjøre om alt til liter, eller å gjøre om alt til meter. Og hvis det var litt uforståelig, det jeg sa nå, frykt ikke, i neste video så skal vi ta eksempler på akkurat det.